det viser seg at det jævla dyrt. Så hvis noen gir å kjøpe en t-skjorte altså, så blir det skikkelig glad. Men baby! Så er det 6 april med Chaotix t-skjorte. Ja, det stemmer det. Du får utrolig drager på kvinnfolk, hennefolk og mannfolk. Spesielt det midterste. Tror du meg? Geir snakker erfaring. Geir var singel, han helt oppgitt seg en Chaotix t-skjorte.